Hei, vi skal ta for oss tema medieøkonomi og mediepolitikk. Dette skal være en rask introduksjon til stoffet som ligger på NDLA sin nettside. Når vi er på forsida til medie- og informasjonskunnskap på NDLA, så ser vi at til venstre i menyen her så ligger ulike emner, og vi skal nå åpne medieøkonomi og mediepolitikk. Det vi skal se på da er, det første er norsk mediestruktur. Vi skal se på norsk mediepolitikk. Vi skal se på hvilke støtteordninger som finnes. Vi skal se på forholdet mellom regulering og uavhengighet. Vi skal vite litt grann om eierskap i mediene. Så har vi et kapittel som heter «Et lite stykke Norge», og det handler om hvordan Norge som lite land er organisert. Vi skal også se da på trender i medieutviklingen. Vi skal blant annet diskutere hvorvidt papiravisene er på vei ut. Og til slutt så skal vi se på hvordan økonomien er koblet sammen til underholdning ved å se på hvordan humorprogrammer og humor i mediene er god butikk. Til slutt så skal jeg minne dere på at det her finnes en oppgavesamling. Og den er full av gode oppgaver som det går an å gå inn og jobbe med, som handler om sportssendinger på betalt TV, om lov om eierskap i mediene bør endres. Vi skal vite litt grann om mediegiganten Egmont, som er et stort selskap. Og vi får også en bit som handler om de ulike meningene om mediepolitikk.